God 1. mai, folkens. Tenkte bare jeg skulle innom og si noe om humlene mine. Jeg plantet jo humlene mine i fjor. Eller humla, det er bare en humleplante. Tenkte jeg egentlig skulle lage video før, men jeg hadde fått gjort det. Og nå har den jo blitt ganske lang. Har den jo 50 cm i hvert fall der. Og fått flere skudd ut her. Har en del som vært ut her. Tenkte bare jeg skulle vise deg kort hvordan jeg begynner sesongen min. Jeg har også kjøpt en ny stikkling. Den har ikke kommet her noe særlig. Så jeg gjør nå at jeg tenkte jeg skulle bare knuse litt av det som ligger her. Fra før da gjelder tørt løv. Blande inn noe ny jord. Og så vattne litt, rett og slett. Prøve å gjøre det så luftig som mulig, så blande inn mest mulig til det som ligger her to gamle blad. Og så se litt på, her kommer den liten en. Nå. Så lar det bare renne litt. Se her. Kjenn den. Så kjenn den. Det er viktig å få trenet dem. Altså tvinne dem rundt slik at de klatrer oppover. Her har jeg allerede begynt å få gjort. Her ser du at det er små andre utstikk kjem. Denne her er jo ganske mye mindre. Det er norsk humle dette også. Dette her er jo humle som har vokst i Indre Østfold. I hvert fall ja, 100 år. Dette er en annen som jeg skal prate om mer om senere. Det er rett og slett første runde. Dette her er mai-oppgraderingen min. Sånn trener den til mai. Den her. Jeg må få gjort om litt her og gjort dette enda større. For i fjor vokste den jo helt på topp. Det er jo ikke så rart. Men nå i år er den ganske mye tjukkere. Så jeg håper at vi får en ganske mye større vekstkurve på nå enn tidligere. Og da må jeg forlenge den da. Tenkte jeg skulle vise deg det senere. Men dette her er i hvert fall første mai-oppgraderingen. Enda en gang. Gratulerer med 1. mai.